Jeg tror ikke han har tatt noen avgjørelse nå. Det vil faktisk gi mindre mer smak å ta ett år til, men samtidig så han er blitt 37 nå, og selvfølgelig teller på knappene, og ett år til er mye da for en 37-åring, og avslutt på topp, eller satser på det tredje, det er spørsmålet, men uansett så har jo han gjort en formidabel jobb både i klubbsammenheng, og vært med